Kjære publikum, da vil jeg på vegne av publikumet ønske dere alle velkommen til årets juleprising. Dette vår dag, vi viser oss frem for dere. Og vi veldig glad for å se at vi har fullt hus I dag nå. Ja, det ser veldig bra ut. I dag regner vi faktisk med at hver tiende sandsokking kirke på oss. Turgruppa har nå blitt 16 år, og vi har over 350 aktive medlemmer fra 3 år og over. Og denne sesongen her har vi 19 nye turpartier, og gir et rett tilbud til våre barn.
Det Elin og Bente. Det er så bra med spade, det vet du. Hva? Hva?